som sitter, satt hjemme og ser på, kommer de til å tilgi dette, tror du, eller blir det noe... Det vet jeg ikke, men jeg beklager nok en gang. Jeg legger meg helt flat og... Dere tør ikke å tenke hvordan dette vil påvirke karrieren deres nå? Nei, det får vi nå bare se på. Hva dine tanker om det? Nei, det vanskelig å si nå, men jeg tror nok festen fortsetter på bygda. Men ja, du skal liksom ikke kødde med de to som står der oppe og deler ut den prisen. Sånne vitser hører jo ikke hjemme noe hos det noen gang. Det gjør ikke det, så jeg beklager dypt på det sterkeste, Chave og Madcon og alle det måtte gjelde. Unnskyld. Da sier jeg tusen takk til dere. Takk for at dere tok dere tid. Oi! Oi! Nei, men det var en... Folk forbanna. Hva skjedde nå? Hva skjedde nå? Altså, hva tenker du når det skjer sånne ting? Nei, jeg skjønner folk, og jeg kan bare beklage. Det det eneste jeg kan si. Nå kommer pressen og tar bilder at du rett og slett, det var noen som helte champagne i hodet ditt, altså, hva går gjennom hodet ditt nå? Nei, jeg vet ikke, jeg har mest lyst til å gå på rommet og legge meg, tror jeg. Jeg tror jeg gjør det nå.